Et av mine morsomste minner fra Danmark er da broren min og jeg fant masse merkelige stedsnavn. Ballerup, Langballe, Rævstien. Så vi bestemte oss på en av våre lengre kjøreturer skulle vi ha en konkurranse om å finne flest mulig merkelige stedsnavn. Og jeg hadde vel 10-12, mens han påstod han hadde over 200. Og noen av de fant han jo bare på, blant annet. Fan f***, Belle Stein Grus, Per altså. Belle. Like you.